Britt Lokstein, og jeg forsker ved Ruralis. Før lunsj så fikk vi et godt innblikk i hvordan det å være deltaker på slike gårds dagaktivitetstilbud på gård for personer med demens og deres pårørende. Nå skal vi over til å se på gårdbrukeren og kommunen. I dette markedet for slike velferdstjenester for personer med demens, så utgjør landbruket og kommunen henholdsvis tilbyder og bestiller. Det en som tilbyr og selger, og det en som kjøper. Første personen i denne sesjonen blir Lina Ellingsen Dalskau fra NMBU, som postdoktor i prosjektet. Vær så god. Takk. Skal vi se. Ja, og nå skal vi tilbake til gårdskonteksten egentlig, det som vi startet med i dag morges. Og vi skal se en studie som handler om et av de aller viktigste elementene i denne konteksten, tenker vi, og det tilbyderen. Og i denne studien her så ønsket vi rett og slett å få tilbyderens perspektiv på hvordan de opplever å ha et tilbud på gården, og hvordan de tenker og jobber når de har deltakere på gården. Vi gjorde semistrukte intervjuer med 8 tilbydere fra 7 gårder, der vi brukte en intervjuguide der vi hadde de viktigste temaene med, tenkte vi. Grunnen til at jeg tok med dette bildet av disse bollene bare fordi vi fikk så utrolig mye deilig mat og god oppvartning når vi var rundt på disse gårdene, så det synes jeg passet veldig, veldig godt når jeg skulle snakke om denne studien her. Her det egentlig en modell med veldig mye informasjon, som dere ikke trenger å lese nå, men den skal bare vise litt den oversikten over hvilke hovedtemaer og undertemaer som vi fant gjennom disse intervjuene som vi gjorde med tilbyderne. Og da ser vi at hvis vi begynner på bunnen i modellen, så har vi de 2 første temaene som handler litt om den fysiske konteksten og litt sånne grunnelementer som til stede i disse tilbudene. Og så ser vi at oppå her så kommer det 3 temaer som handler om aktivitetene og det sosiale og emosjonelle miljøet, og så et tema på toppen her som vi har kalt gi rom. Så det skal jeg gå gjennom med dere nå. Så da begynner vi rett på hovedtema 1. Jeg har så veldig mye interessant å si, så jeg må være litt sånn rask, for det var veldig vanskelig å kutte ut ting når man får så mye spennende informasjon fra tilbyderne. Men det første temaet har vi kalt for «På fruktbar jord», heter det. Og det 2 undertemaer i det temaet, der det første handler om positive sansestimuleringer. Og her snakker tilbyderne mye om det at omgivelsen viktig, og dyra og naturen rundt gården, og hvordan det kan spille inn for deltakerne når de der. Så her kommer det 2 sitater som beskriver at det kan både gi ro, men også litt engasjement. Så mange sitter bare og kikker mye. Kikker på utsikten, og det å være på en gård som omgitt av åker og trær og mye fugleliv som det her, særlig om vinteren da. Det tror jeg gjør noe med dem. Bare det å være i det. Det har en effekt i seg selv. Den blir roligere hvis det er urolig når de kommer. Da tror jeg at den blir roligere. Og så det neste sitatet som handler litt mer om at det også gir engasjement og noe å følge med på, noe som skjer. Og så det jo spennende da, det som skjer med hønene og dyra som på beite der nede om sommeren, og så ligger vi liksom i sentrum av det da. Kopplam som går rundt og beiter og sånt da, som innenfor oppmerksomhetssfæren. Videre på hovedtema 1 så handlet det ikke bare om omgivelsen og naturen og det rundt, men det handlet også om disse kjente, hjemlige omgivelsene som tilbyderen snakket om at gården representerte for deltakerne som var der. Og da snakker tilbyderen mye om hvor viktig det faktisk at man får lov til å være i en sånn hverdagssetting, og at det gjør folk trygge, og at man også gjør noe med at det ikke blir så skjev maktbalanse mellom tilbyderen og deltakerne. Og her det 2 sitater som handler om det. Og noe som går igjen hos alle sammen, at det ikke institusjonspreget. Ja, det ikke sånne dører som går opp og igjen. Det var det en som viste meg med hendene. Og så neste sitat.
at ting liksom helt vanlige. Det egentlig kjempepositive ting, det. Fordi at den ser at det trygt, og liksom, det ikke noe, de føler ikke at det noe annerledes, selv om man her. Det et vanlig hjem. De kommer inn i et hus, der det både står klestørk på stua, og de med og plukker ut av oppvaskmaskinen, og de må gå i kjøleskapet selv, om de vil ha melk i kaffen, og liksom sånn. Og de blir jo veldig trygge. Og så har vi hovedtema 2, som vi har kalt for grunnmuren. Og der tenker vi at der handler litt om sånne grunnleggende elementer, som vi så var til stede i veldig mange av disse tilbudene. Mange av tilbuderne snakket om det. Og det ligger litt der i bunnen, på en måte. Og det første undertemaet her handler om rammer og fleksibilitet. Og tilbyderne snakket mye om at de hadde en fast ramme på dagen, men også at de hadde faste ansatte, kanskje faste vikarer som kom hvis de ikke kunne være til stede. En tilbyder beskriver det slik. Jeg spurte de her en gang hva de syns var det beste med å komme til gården. Og da var det det med gjenkjennelse. At ting, at det forutsigbart, at det de samme, mye de samme menneskene de treffer. At de som jobber her, her hele tiden. Og de har blitt kjent med gården og områdene rundt. Og ja, mye forutsigbart. Men så snakker også tilbyderen mye her at de har også mulighet til å være veldig fleksible med å fylle dagene med det de vil, og de kan snu om på planer hvis de merker at det passende den dagen. Så har vi, som jeg på en måte har prøvd å vise da, ei ramme på dagen, men vi veldig kjappe å snu på den hvis snakket tilsier at vi skal gjøre det. Så da har man både rammer og fleksibilitet innenfor de rammene. Et annet av disse grunnelementene som vi har tenkt, som også en del av hovedtema 2, det det med at de snakker om å kjenne den personlige historien til deltakeren som kommer. Tilbyderen sier at det viktig for å kunne ta imot deltakeren best mulig på gården, både for å kanskje finne aktiviteter som passer, men også for å få i gang sosiale relasjoner, og vise at deltakeren, at historien dens verdifull og betyr noe. Viktig når vi får en ny bruker jo den lille samtalen vi har i oppstartsmøtet. Og da, har du brukt sag før? Du kjent med litt sånn verktøy, gressklipper og sånn? Plus noe som heter min historie. Den veldig viktig. Den frivillig å fylle ut, men det et veldig viktig verktøy. For hvem du, og hvem har du vært? Historien din, barna dine, foreldrene dine. Når vi har den historien oppe i permen vår, så ser vi på den igjen og igjen. Siste delen av det vi har kalt grunnmuren, da, som også et av disse litt grunnleggende elementene, så vi var det å ha faste dager med ulikt innhold på gården. Og da tilrettelegger de sånn at de forskjellige ukedagene ofte har litt forskjellige typer aktiviteter og aktivitetsnivå og så videre. Men aktivitetene avhenger av hvem som kommer, og faktisk sånn at vi legger opp til hvilke dager folk får tildelt, avhengig av hva de i stand til å være med på. Det tar vi hensyn til. Og da gjør de vurderinger hele tiden, hvilken dag passer best for den deltakeren. Så hvis for eksempel funksjonsnivå går litt ned, så kan det hende at man trenger å være på en annen dag den uka. Og det ser vi her et eksempel på. Fordi vi vil at man både fysisk og mentalt skal ha fungere best mulig i den gruppa man i. Hvis man skal på tur, og personen tenker, hvor jeg nå? Hva skal jeg nå? Da har man ikke glede av turen lenger. Og da bytter man dag. Og sånne vurderinger gjøres hele tiden. Og så det hovedtema 3. Og det heter aktiviteter med ringvirkninger. For det var det en tilbyder som sa så fint. Og vi synes det passet så godt som navn på dette temaet her. For det handler jo nettopp om disse ringvirkningene som man får av å være med på disse aktivitetene. Og det første undertemaet når det handler om aktivitetene, at tilbyder ønsker, og det har vi jo sett eksempler på fra andre perspektiver her, da, men ønsker at deltakeren skal få gjøre ekte og nyttige aktiviteter. Her et eksempel. Ja, altså vi lager en årsplan, og vi følger jo året mye. Altså når det høst, så det bær. Da det sanking og laging av syltetøy, og for det jo også en sånn aktivitet med ringvirkninger. Du skal plukke det, du skal lage det, og du skal spise det. Du skal spise det gjennom hele vinteren, og du kan snakke, åh, husker du hvor mye vi fant?
Og der ser vi syltetøyet, og det har jeg smakt på, og det var veldig, veldig godt. Men det handler litt om dette med å bli tatt på alvor, bruke ressursene sine til noe nyttig, det at man kan mestre oppgaver, og gjøre noe man kan være stolt av. Og de snakker om at dette kan være enkle og greie hverdagsaktiviteter, som for eksempel å rake, feie, stelle blomster, men at det er kjente, trygge oppgaver som ikke tar slutt. Videre i hovedtema 3, om aktiviteter, så handler det også om å måle opp og skreddersy. Og hvordan, her får vi et innblikk i faktisk hvordan gårdbrukeren eller tilbyderen jobber for å greie å finne noe som passer for alle deltakerne. Og da har vi et eksempel her. Ja, da prøver vi dem litt ut. Da prøver vi dem ut litt når de er nye. Og du må jo hele tiden lese kroppsspråk og se hva de blir glad for å prøve. Og kan du så klart si, liker du å holde på med ved, eller liker du bedre å drive med hagearbeid, eller? Sånn kan vi spørre, men vi må jo prøve oss frem forsiktig. Så det gjør man mye, særlig i starten, men også man må se underveis. Og det de også snakket om var at man må spille litt på det man har. Kanskje det som deltakerne har gjort før, det de kjenner igjen. Kanskje noe de tenker at de har sluttet med. Og her er det et eksempel på det. Få til ting, og det du på en måte tror du har sluttet med, det tror jeg føles veldig godt. Ja, den følelsen av at, åja, jeg kan det visst, det sitter i kroppen. Det siste undertemaet på aktiviteter handler om at alle skal med. Og her får vi et innblikk i hvordan tilbyderen jobber for å greie å inkludere og engasjere alle deltakerne på gården. For eksempel kan man ha aktiviteter som passer til forskjellige funksjonsnivåer. Og maling, det har jeg ikke nevnt. Det også bruker vi mye. På sommeren så er det, og noen er jo fryktelig flinke, og noen er passelig flinke, men det finnes forskjellige oppgaver da. Noen kan vi sette til å male vinduer, og noen må male vegg. Så det er veldig bra da. Og da er alle med på samme oppgave og gjør det sammen. Men på sitt nivå. Ja, og likens når vi holder på med planting og sånn ute her, så er det ikke alle som er deltagende. Men det at de ser, og vi snakker mye om det, så tror jeg likevel at de har opplevelsen av å ha deltatt. Så det er ikke alltid alle har muligheten til å delta aktivt, men så er de likevel med på aktiviteten ved å se på og at de snakker om det. Og da har vi hovedtema 4, som handler om det sosiale og det emosjonelle miljøet på gården. Og her får vi vite litt om hvordan tilbyderne jobber for å gjøre det positivt for deltakerne som er der. Det første undertema heter å være del av noe dagligdags sammen. Å være sammen, måltidene, tur, altså det å være sammen, en arena du kan være sammen på, det er absolutt det viktigste. Og så er det noen som sier at når jeg er her, så er jeg liksom trygg på at det gjør ikke noe om jeg dummer meg litt ut, for alle har jo noe av det samme. Og så ser vi også at, ja, og så videre, så er det en som sier, og snakker jo alltid om det som skjer, og mye av samtalen her er om dagliglivet på gården. De føler jo at de er en del av det, tror jeg. I tillegg så snakket også tilbyderne ganske mye om at de ønsket å være på lik linje med deltakerne. De ville jobbe sammen og være sammen i aktivitetene. Så de satt ikke og snakket over hodet på brukerne, for eksempel, mens de var på tilbudet. Det andre undertemaet på det sosiale og emosjonelle miljøet handler om, eller vi har kalt det ikke bare for mors skyld, og det handler litt om at tilbyderen har et veldig fokus på å skape en ny god dag for deltakerne når de er der. Og at også tilbyderen ser på seg selv som en stemningsskaper og er bevisst på sitt eget kroppsspråk og hvordan de snakker og så videre til deltakerne når de er der. Og så er det jo vi som jobber her som er stemningsskaperne da. Og det, mennesker med demens, er avhengig av smil, fordi alvorlige ansikter blir de veldig usikre av. Så vi smiler masse, og ler og tuller og tøyser. Masse humor. Ironi, det skjønner de fleste. Vi har en nå som ikke skjønner det, så da må vi være veldig forsiktige med å si at nå var det tull.
Og de bruker også humor veldig bevisst for å dempe ned litt av det alvorlige med sykdommen. Ja, det mye humor, og vi ler mye og tøyser mye. Sykdommen jo så alvorlig, men vi greier liksom å dempe det litt ned da. I forhold til alt det de ikke husker og mestrer og sånn, så får vi liksom litt humor på det, og de glemmer det litt, og så får vi ting til allikevel. Da jeg på det siste hovedtemaet, som vi kalte for «Gi rom». Og det har to undertemaer, og det første heter «Få frem hele mennesket». Og her snakker tilbyderen mye om at de ønsker at deltakerne skal vite at de betyr noe for andre, at de verdifulle. Så det å gi rom kan for eksempel handle om hvordan man møter deltakeren hver dag. Den som her, har vært og laget frokost og ordnet her på gården, står i døra og ønsker velkommen. Og gjerne håndhilser på hver enkelt bruker. For det, da blir de sett og føler seg velkommen. Og tilbyderen også veldig bevisst på å gi rom når deltakeren ønsker å vise fram det som sitt eller fortelle om seg selv. Eller han som vi har hatt over tid, som en dag kom med en hel konfekteske full av bilder. Og at han planlegger litt selv, altså at han får fortelle historien sin. Til slutt så handler gi rom også om mentalt pusterom. Og der beskriver tilbyderne at gården gir mulighet til dette her, fordi det god plass, så deltakerne kan trekke seg litt unna hvis de trenger det. Både ute og inne det tilrettelagt at man kan gå litt unna de andre. De beskriver også at de bruker omgivelsene og naturen eller dyr aktivt noen ganger for å roe de som trenger det der det fungerer. Og bare det å sitte i ro og se ut på fuglene. Og når de litt urolige, så bruker jeg da å sette dem opp mot veggen mot vinduet, og så blir de ofte veldig rolig når de kan sitte der og se. Men det handler også om å kjenne til hva som fungerer for hver enkelt, og de tilrettelegger også for å unngå situasjoner der hvor folk blir irritert eller slitne. For eksempel så sørger de for at de kan ha tid til en til en noen ganger når det trengs. Nå i stad for eksempel så dro jeg gårde med en, for å kjøpe mer strøsand og fuglenek som vi hang opp i treet her. Og da merket han nok sikkert at han trengte litt sånn ekstra. Og det en form for alenetid da. Det var det jeg hadde, men det jeg kan si var at det har vært veldig interessant å jobbe med disse intervjuene. Det har gitt oss veldig god innsikt i hvordan tilbyderen faktisk jobber for å få til alle disse flotte tingene som vi har hørt om. Og det tydelig at de ønsker at deltakerne skal få være i kjente og trygge omgivelser, og at de har en veldig bevissthet rundt både det med dyr og natur og de omgivelsene de har på gården. Og ikke minst det viktig med denne dagligdagse, hverdagslige settingen, der man kan være en del av noe helt naturlig på en hyggelig måte. Og det vi kanskje merkte oss veldig jo hvor målrettet og bevisst tilbyderne faktisk jobbet for at tilbudet hele tiden skal treffe hver eneste deltaker på alle nivåer. Det var veldig imponerende å se, og veldig fint å få innsikt i. Takk for meg. Kanskje den vasker sånn da? Ja. Fint. Da skal vi gå over til å se litt på... Da skal vi gå over til å se litt på tilbyderen som en aktør på dette markedet for velferdstjenester. Da skal vi starte med å vise en film. En typisk tilbyder av demensomsorg på gård er gjerne litt entreprenør og i stor grad en ildsjel. Mange som blir tilbyder har allerede et etablert forhold til kommunen, for eksempel gjennom tjenester til skoleungdom. Det er også mulig å bli tilbyder ved at du svarer på et anbud fra kommunen, og at du da vinner en konkurranse om å tilby tjenesten. I våre studier så ser vi at forholdet mellom dem som tilbyr demensomsorg på gård og kommunene ofte preget av gode relasjoner og høy grad av tillit. For
For mange tilbydere så kan det oppleves som utfordrende å være alene om tilbudet på gården, I den grad man det. Hvis de skulle bli syk for eksempel, så det ikke sikkert at det noen som kan overta ansvaret for oppgavene. En utfordring som mange trekker fram, det forhandlingssituasjonen med kommunen. Og det gjelder både økonomi og innhold. For eksempel så kan skiftende politiske flertall fra år til år gjøre at man prioriterer annerledes når det gjelder helse- og sosialbudsjettet. Mange av tilbyderne lar seg motivere av å kunne gi omsorg og gode tjenester til personer I en vanskelig situasjon. Mange av dem vi har intervjuet sier også at de opptatt av å utnytte gårdens ressurser. Og det å bidra til å skape en ny eller nye arbeidsplasser på gården I tillegg til den øvrige gårdsaktiviteten også en stor motivasjonsfaktor. Det kjøttsuppe I dag da. Hva får du av hvis du vil ha? Den presentasjonen her da jeg jobbet ut sammen med kollega Justin Brobakk og Maja Farstad fra Ruralis og Heidi Knudsen fra Nibio. For å samle inn data om hvordan det å være tilbyder, så har vi gjort det på følgende måte. Vi hadde en spørreundersøkelse blant tilbydere av demensomsorg I 2017 og en rask oppdatering I 2020. Vi har gjort kvalitative intervju av tilbydere I 2016 og 2017 og en oppfølging I 2019-2020. Vi som snakket da med 8 tilbydere I 6 kommuner I ulike deler av Norge. Og til slutt så har også Nibio gjennomført en regnskapsundersøkelse med utvalgte tilbud. Det vil si at man har sett på regnskaps- og skattedokumenter fra 2015 til 2017 fra 9 tilbydere. De her regnskapsundersøkelsene har brukt samme metode som blir brukt I driftsgranskningene I jord- og skogbruk, som den årlige regnskapsundersøkelsen som Nibio utfører som en del av statsoppdraget. Ja. Og de regnskapsundersøkelsene gjennomført hos da en gruppe med tilbydere som ikke de samme som I de kvalitative intervjuene. Fra den her spørreundersøkelsen, så altså, vi vet I dag at det I overkant av 30 tilbydere, I likhet med det også da Siret snakket om. Og I den spørreundersøkelsen så fikk vi svar fra 25 aktive tilbydere. Vi fant at de fleste tilbydere er kvinner. En god del av tilbyderne har helsefaglig utdanning. 15 av 25 har helsefaglig utdanning. Og en del har også landbruksfaglig utdanning. Vi har også et inntrykk av at på gårdsbruk der tilbyder ikke har helsefaglig utdanning, så har han eller hun enten erfaring fra jobb I helsesektoren, eller det andre ansatte med helsefaglig utdanning som I tilbudet. Blant de 25 tilbyderne som svarte, så var det 7 tilbud som ble etablert før 2010. 10 tilbud ble etablert mellom 2010 og 2012, og 8 ble etablert etter 2012. 12 tilbydere jobbet primært utenfor bruket før tilbudet ble etablert. Når det gjelder størrelsen på tilbudet, så finner vi det at 15 oppgir at de har et årsverk tilsvarende mellom 0,1 opp til 1 årsverk. Mens det 6 tilbydere som oppgir at de har omtrent fra drøye 1 årsverk og opp til 2 årsverk.
Når det gjelder antall personer som ansatt I tilbudet, så det 14 tilbydere som oppgir at de har ingen andre ansatte, bortsett fra dem selv, da, på et vis. Fem tilbydere oppgir at de har fem ansatte. Ja, så det litt variasjon. Et tilbud oppgir opp mot seks ansatte. Men det som de her to figurene viser, jo at det bidrar til en reell sysselsetting på gårdsbrukene. Så skal vi gå litt på det med inntekt hos tilbyderne. For de seks tilbudene som har kommunalt lønnet hjelp, varierer gjennomsnittlig inntekt per brukerdag mellom 695 kroner og 893 kroner. Mens de tre som ikke har kommunalt lønnet hjelp, ligger det litt høyere, mellom 1159 kroner og 1575 kroner. Og for de tilbudene der tilbyder lønnet av kommunen, tilbyders lønn regnet inn I inntektene. Og antall brukerdag regnet ut med utgangspunkt I antall brukere, antall dager per uke og antall uker med tilbud. Så skal vi se litt mer på inntekt og driftsoverskudd per brukerdag. Driftsoverskudd inntekter minus kostnader og skal dekke godgjøring til eget arbeid, egenkapital og lånt kapital. Det vi ser her at det er de fire minste tilbudene som har lavest kostnader per brukerdag. Samtidig finner vi tre av herrene blant de fire tilbudene med best driftsresultat per brukerdag, regnet som gjennomsnitt over analyseperioden. Noe av forklaringen kan være at de minste tilbudene har lavere lønnskostnader, men det kan også være at noen av kostnadene ikke ført I regnskapet, eller belastet jordbruket. For seks av de ni tilbyderne ligger driftsoverskuddet per brukerdag mellom 440 kroner og 580 kroner. Mens to har lavere driftsoverskudd, og en har høyere. Driftsresultatet skal dekke godtgjøring til eget arbeid og til egen og lånt kapital. Ved prissetting av tilbudet det derfor viktig at tilbyder tar hensyn til dette her og kalkulerer inn lønn til eget arbeid og forrentninger av kapitalen som satt inn I tilbudet. Og litt mer på dette med sysselsetting. Gjennomsnittlig arbeidsinnsats varierer fra 254 timer til 4120 timer når innsats fra frivillige og ansatte I kommunen holdt utenom. Og merk at her det ikke regnet per brukerdag, men totalt for tilbudet. Så siste sliden om økonomi handler om da lønnsevne per time. Og lønnsevne det som gjenstår til betaling av arbeidsinnsatsen når kapitalen godtgjort. Og I beregningen her rentefoten satt til 2%. Arbeidsinnsats og lønn til leid hjelp betalt av kommunen ikke med. Men dersom tilbyder selv lønnet av kommunen, inngår lønnet av inntekter og tilbyders arbeidstimer med I arbeidsinnsatsen. Og de to tilbudene med flest brukerdager, tilbud 1 og 2, viser god lønnsevne per time, mens tilbud 6 og 7, som har rundt 600 brukerdager, har lav lønnsevne. De fem siste tilbudene har relativt få brukerdager, og det stor variasjon I lønnsevne per time for disse fem. I spørreundersøkelsen til tilbyderne, så var tilbyderne spurt om hva de mener hindringer mot å
utvide sitt eget tilbud på gården. Det var flere svar var mulig. Det som hyppigst ble opplevd som en hindring, det var kommunens økonomi. Kommunen har ikke økonomisk rom til å prioritere slike tilbud, er det de fleste oppgir som en hindring for å utvide tilbudet. Det 8 som svarer at det en skepsis hos kommunen. Og det 8 som oppgir manglende kunnskap om gårdsbasert omsorg I kommunen. Det en opplevd hindring. Og det 6 som svarer at de ikke har kapasitet til å utvide. Vi har også spurt litt mer om her med utfordringer hos tilbyder videre I spørreundersøkelsen, men også I intervjuene. Her utfordringene har vi satt opp I tre hovedkategorier. Først handler det om etterspørsel. Det en utfordring hos tilbyder at det lav etterspørsel fra kommunene til å ha slike tilbud. Det en utfordring med rekruttering. Man klarer ikke å fylle opp de plassene som allerede satt. Og man ser også at det et tilbud som ikke nødvendigvis passer til alle som har fått demensdiagnosen. I forhold til økonomi, en del tilbydere opplever at det en utfordring at det kontrakter med kort varighet. Det også en utfordring for tilbyderne å og her med prising. De har en tanke om hva som rett pris, men de kan være redde for å kreve den prisen fra kommunen, for de redde for at det skal bli et for dyrt tilbud for kommunen, og at kommunen da velger andre typer dagaktivitetstilbud. Og til slutt så det tilbyder et behov for å gjøre investeringer, og det blir en utfordring hvis de ikke får gjort investeringene som trengs. Og investeringsstøtte da viktig. Til slutt, personlige sosiale forhold. For tilbyder så kan en brukergruppen her være utfordrende å jobbe med. Det kan oppleves til tider litt ensomt, for at man har relativt få kollegaer å snakke med I løpet av en arbeidsdag. Og det også en utfordring for en rekke tilbydere at man kan bli sårbar ved ufrivillig fravær, som for eksempel ved egen sykdom, og det ingen som kan steppe inn på kort varsel. Til slutt har vi identifisert viktige suksessfaktorer for et økonomisk bærekraftig tilbud. Først handler det om gode sosiale relasjoner, det vil si at man har gode relasjoner med kommunen som bestiller. At man har god tilgang til ulike fag- og ressurspersoner som tilbyder kan ta kontakt med. Det nyttig å ha god relasjon til frivillig sektor. Det nyttig å ha tilgang på familiemedlemmer som kan hjelpe deg I tilbudet. Og til slutt også nyttig å ha kommuneansatte som medarbeidere I tilbudet. Videre det handler det om tilbyders kompetanse. Det nyttig for tilbyder å ha kunnskap og vilje til å lære om demens. Men også at man har litt sånn bedriftsstrategisk kompetanse, at man har kompetanse I forhold til det å være entreprenør. Videre personlige egenskaper, at man interesse for folk, fleksibel, men strukturert, tålmodig og god på kommunikasjon. Og siste kategori dette med praktisk og organisatorisk tilrettelegging. Tilbyderne snakker om at det nyttig å ha et eget hus eller et del av hus som egnet for tilbudet. At brukergrupper håndterbare når det gjelder størrelse. Og at man har en kontraktfestet velferd og andre rettigheter som tilbyder. Da vil jeg gi ordet til Anne Prest. Fra Nibio, som vil snakke litt mer om kommunen. Vær så god.
kommunen jo den som bestiller og betaler for demensomsorg på gård. Og kommunen jo også ansvarlig for gode velferdstjenester til sine innbyggere. Kommunene som har tilbudet sier at det fordelaktige ved demensomsorg på gård mulighetene for fysisk aktivitet, særlig utendørs. Det kontakt med dyr, muligheten til å være ute i naturen, meningsfulle oppgaver, og ikke minst at det gir pårørende avlastning. At en kommune ikke har demensomsorg på gård kan være av økonomiske grunner. Det blir oppfattet som et litt kostbart tilbud, og for en kommune med stramme budsjetter så kan det være ressurskrevende å få startet opp et slikt tilbud. Kommuner som har demensomsorg på gård ser først og fremst at de har et differensiert tilbud, altså noe annet enn det de kan tilby ved et sykehjem. Og det betyr at det særlig enkelte brukere som ikke ville ha trivdes i andre tilbud, som da har et tilbud som de fungerer godt i. Hvor involvert kommunen varierer en god del. I noen tilbud så kommunalt ansatte en del av personalet på gården, og i andre tilfeller så det tilbyder som ansvarlig for personalet. Men det vi ser at kommunene veldig opptatt av å kunne følge tilbudet tett for å sikre at det et godt tilbud for personer med demens. Ja, da skal jeg snakke mer om kommuneperspektivet. Vi har sett på hva som kommunens rasjonale for å ha demensomsorg på gård. Det har vi gjort ved å intervjue kommuner, altså kommuneansatte på forskjellige nivå. Og så har vi sendt ut en spørreundersøkelse til alle Norges kommuner. Og der var det svært mange av de kommunene som har demensomsorg på gård som svarte. Men det viktig å ha med seg at det utgjør jo en veldig liten andel av alle Norges kommuner. Kommunens utgangspunkt jo at den skal tilby velferdstjenester til sine innbyggere. Og et ganske vanlig styringsprinsipp for kommunen jo det med New Public Management, som i korthet går ut på at de må se på enhetskostnader, nyttekostnad, og få mest mulig ut av pengene de sitter på. Men i vårt møte med kommunen så opplevde vi også at det politisk styring, institusjonelle forskjeller, kommunens historie, det engasjerte enkeltpersoner, som også kan spille en helt avgjørende rolle for å få til demensomsorg på gård. Så hvorfor har kommunen demensomsorg på gård? I våre intervjuer så var det to historier som går igjen. Ene var at vi ville lage et annerledes tilbud. Og et annerledes tilbud jo her sammenlignet med tilbud ved for eksempel et sykehjem. I noen tilfeller så dette annerledes tilbud i tillegg til et eksisterende tilbud. Men i andre tilfeller så det noe de ønsker å starte opp for personer med demens. Og de ser at de gjerne vil lage dette annerledes tilbudet. Den andre historien vi hørte var om en enkelt person som kommunalt ansatte så at denne vil ikke trives i det eksisterende tilbud. Og da har de et akutt behov for å lage noe annerledes. Og det så de at det behovet kan demensomsorg på gård fylle. Og så når tilbudet først opprettet, så det også andre som får glede av det tilbydere til tilbudet. Svært mange sier også at det handler om at det et gårdsbruk som ønsker å starte opp med demensomsorg på gård.
slik at vi ser at oppstart handler også om et samarbeid mellom kommunen og gårdbruker. Vi fikk også eksempler på at når kommunen har kjennskap til velferdstjenester på gård fra før, for eksempel rettet mot skole og ungdom, eller rus og arbeidstrening, så ser de også på muligheten for demensomsorg på gård når de ønsker å starte opp et tilbud for personer med demens. Hvem tar initiativ? Både i våre intervju og i andre undersøkelser om velferdstjenester på gård, så kommer det fram at det ofte er engasjerte enkeltpersoner som tar initiativ til det. Vi kaller dem ofte ildsjeler. I spørreundersøkelsen så spurte vi hvem er det som tar initiativ for oppstart, og da er det omtrent like mange som oppgir at det er en person i helse- og omsorgsfagetat i kommunen, og at det er gårdbrukere. Og ofte så er det en kombinasjon. Altså det er to ildsjeler som finner hverandre og får startet opp dette. Og det som går igjen er at disse ildsjelene, de ønsker å lage et meningsfullt tilbud, dagaktivitetstilbud for personer med demens. Andre som ble nevnt, i tillegg til de som står der, er jo også kommunelegen, demenskoordinatoren. Og noen kommuner har jo hatt egne satsninger på Inn på tunet, og har kanskje allerede en prosjektleder som også er med på å sparke dette i gang. Men det holder ikke at noen tar initiativ. Det er en prosess å få startet opp. Og fra de kvalitative intervjuene så er det en del fellestrekk som går igjen. Ofte så har kommuneansatte gått inn og samlet en del informasjon om hva demensomsorg på gård er, og dermed gjort seg en mening om hva de ønsker at det skal være i deres kommune. De har vært på kurs eller studiebesøk, og ofte så gjør de dette sammen med en potensiell tilbyder, en gårdbruker. Det blir søkt om eksterne midler, tilskudd fra helsedirektoratet til nye plasser, dagaktivitetstilbud for personer med demens blir nevnt. Og hos noen kommuner så har altså denne prosessen vært et eget prosjekt for å starte opp demensomsorg på gård. Og vi ser jo at i denne prosessen så er ildsjelene viktig, både ildsjelene i kommunen og i landbruket. Jeg nevnte tilskudd, og eksterne midler kan i noen tilfeller ha vært helt avgjørende for å få startet opp tilskuddet. Og det kan ha vært avgjørende for å opprettholde prosjektet. Fordi det å finne penger til et nytt tilbud i et eksisterende og trangt budsjett, det kan være veldig krevende. Men hvis man får tilskudd til å starte opp, og så få vist hva dette tilbudet gir innbyggerne, så kan det være lettere å finne plass til det på budsjettet. Og politisk forankring har også litt samme funksjon. Mange kommuner har fått dette politisk forankret allerede i oppstart i prosessen, mens andre får det til etter hvert. Og det kan være viktig, for vi så et eksempel hvor rådmannen ønsket å legge ned tilbudet, men da sa politikerne at nei, dette er et tilbud som vi skal ha i vår kommune. Men noe som truer nedlegging, det nevnte jo allerede Britt, er dette her med rekruttering av brukere. I spørreundersøkelsen så spurte vi kommunene om de syns det er enkelt å rekruttere brukere til dette tilbudet. Og veldig mange svarte at helt klart ja, det er det. Men vi ser også at ikke alle tilbudene klarer å fylle opp plassene sine. Og da vil jo dette tilbudet framstå som veldig kostbart, hvis ikke plassene er fylt opp, men kommunen betaler en pris for hele tilbudet.
per bruker, enhetskostnader, blir det da et kostbart tilbud. Vi ser også at kommunene organiserer seg litt forskjellig sammen med tilbyder. I de fleste tilfeller så er jo tilbyder selvstendig næringsdrivende, men omtrent like mange har kommunalt ansatte med seg i tilbudet, eller de er arbeidsgiver selv. Noen tilbydere står for transport av brukeren til og fra hjemmet. Og vi ser også en viss variasjon i hvordan kommunen følger opp tilbudet. I spørreundersøkelsen så var en av de tingene vi spurte om, hva gjør tilbudet til et godt tilbud? Og da var det nettopp det med at kommunen følger tett opp, var det veldig mange som syntes var veldig viktig. Samtidig så uttrykker de en høy tillit til tilbyder. Så vi tror at dette handler om at kommunen ønsker å uttrykke at dette tilbudet er kommunens tilbud. Selv om tilbudet ligger på en arena som ikke er kommunens, så er det en del av, og en viktig del av, kommunens demensomsorg. Så hva ligger det i at kommunen har nytte av demensomsorg på gård? Jo, en forklarte det så enkelt at det handler om å yte gode velferdstjenester. Og alle vi snakket med var klare på at tilbudet på gård er en tjeneste av høy kvalitet. Den viktigste kvaliteten som blir trukket fram i flere forskjellige sammenhenger, er at tilbudet ikke ligger til en kommunal institusjon. Og i noen tilfeller er jo det hele vitsen, for som en forklarte, mange ser på sykehjemmet som en endestasjon. Og hvis de må dit, selv for et dagtilbud, så går ikke det. Det vil de ikke. Så kanskje den største nytten for kommunen er at det er et differensiert tilbud, slik at flere har muligheten til å ha et tilbud de kan trives i. Andre kvaliteter som blir trukket fram, det har vi hørt allerede i dag, men dette er altså kommunen som forteller det. Det er muligheten for fysisk aktivitet, særlig utendørs. Det er kontakt med dyr, det er den sosiale settingen på gården, og for mange et gjenkjennelig miljø som både vekker gamle minner og som gir folk noe å snakke om. En annen kvalitet som ofte også blir trukket fram er tilbyder som person. Flere kommuneansatte uttrykker at tilbyder har noen kvaliteter. Det kan være det å se folk, eller det å ha en spesiell godhet om omsorg for personer med demens, som gir noe spesielt til tilbudet. I begynnelsen av prosjektet så tenkte vi at vi skulle lage en god oversikt over hva et dagaktivitetstilbud for personer med demens skulle koste. Det viste seg å bli veldig vanskelig, og det har jeg prøvd før. Men det vi vet, både ut fra vår egen informasjonshenting og andre studier, er at det er personalet i tilbudet som er den store kostnadsdriveren. Rundt 60% av den totale kostnaden kommer fra personalet i tilbudet. Og så er det andre kostnadsposter som varierer en god del fra tilbud til tilbud, blant annet mat, eventuelt transport og kapitalkostnader. Men det vi også ser at det som ligger i tilrettelegging, det koster. Og dagaktivitetstilbud som er spesielt tilrettelagt for personer med demens, de koster mer. For vi spurte alle kommuner som har mer enn ett dagaktivitetstilbud, nettopp om hva er det som gjør at ett tilbud koster mer enn et annet. Og da er det nettopp dette her med bemanning og tilrettelegging som flest oppgir utgjør en større kostnad. Og så er det nok det, at når kommunen får en faktura fra tilbyder av demensomsorg på gård, så blir det veldig tydelig at dette koster. Da er det mye lettere å si at ja, dette koster så mye
per plass, sammenligner med et tilbud de har ved sykehjem, hvor de kanskje bare har oversikt over personalkostnadene. For en del av de vi snakket med, de sier jo at ja, dette et kostbart tilbud. Jeg skal ta fram et sitat her, hvor en informant sier nettopp litt om det, og setter de to typer tilbud opp mot hverandre. Ja, men da kan jeg kanskje få dobbelt så mange plasser innenfor sykehjemmet. Jeg kan jo gjøre slik som jeg vant til å gjøre, og som krever mindre administrasjon, mindre oppfølging. Ikke nødvendigvis den samme kvalitet, men det godt nok. Det er dilemma. Og det som blir sagt her jo at for kostnaden av demensomsorg på gård, så kunne det vært flere plasser ved et dagaktivitetstilbud på sykehjemmet. Det hun også inne på det å lage et tilbud som ligger utenfor kommunens arena, hvor man tar inn en privat aktør. Det krever litt mer administrasjon. Kommunen vil kanskje i mange tilfeller heller foretrekke å gjøre det de vant til. Det hun også nevner jo dette med kvalitet. Og vi jo tilbake til det her med å få mest mulig ut av pengene. Og det kan være et dilemma. Men det vi sitter igjen med inntrykk fra å ha snakket med kommunene, jo dette her, at selv om demensomsorg på gård skulle koste mer, så det verdt det. De ser kvaliteten, de ser nytten i å ha dette tilbudet. Så for å oppsummere, demensomsorg på gård fra kommunens perspektiv et annerledes tilbud. Det ofte startet opp av ildsjeler. Det en stor fordel at det politisk forankret. De vi har snakket med, de viser at det høyt verdsatt. Også spørreundersøkelsen viser det at kommunene som har demensomsorg på gård, de ser på dette som viktig. Men det kan være kostbart. Da skal vi gå over til å se litt mer på den her interaksjonen mellom tilbyder og bestiller. Og den presentasjonen ble holdt av Jostein Brobakk. Ja, takk for det. Jeg laget en titel her som heter «For innovasjon, interaksjon og helhetsperspektiv». Det her bygger på to kapittel i en rapport som vi skriver i forbindelse med prosjektet. Den rapporten tror ikke jeg nevnt enda. Men Nibio og Ruralis, som tidligere het bygdeforskning, som minister Bollestad sa, vi heter altså Ruralis nå. Ruralis og Nibio, vi har skrevet ferdig en rapport sammen, som sammenfatter kommuneperspektivet og tilbyderperspektivet, økonomiske analysene, og så har vi nå avsluttende kapittel, to stykker da, som Ivar Pettersen og Birger Vennesland fra Nibio har skrevet, og meg selv. Og temaen der går på det her med innovasjon og interaksjon, og så prøver vi å løfte blikket litt. Nå det sagt, en del av de første slidene mine her nå blir både teoritung for slutten av en fredag, og så en del gjentakelser, så jeg skal hoppe rett til å diskutere det her med innovasjon. Men jeg vil aller først si at nå har vi hørt veldig mye bra i dag, og selv jeg som har vært en del av prosjektet har lært masse, og synes det har vært kjempeinteressant, og det har vært veldig fokus på hva skal jeg si, den helse- og sosialbiten av studien. Jeg synes landbruket, kanskje som landbruksforsker selv, så synes jeg landbruket og landbrukets rolle kanskje har vært nevnt i litt for liten grad. Og det, altså, landbruksblikket, eller landbrukspolitikkblikket, mener jeg viktig, for det her handler om
Altså et perspektiv at det her noe nytt, vi snakker om innovasjoner, men på den andre siden så det en lang tradisjon i innenfor landbruket å tilby eller jobbe med såkalte multifunksjonelle aktiviteter. Så litt av utfordringen her at det to politikkfelt som møtes, og innenfor hvert politikkfelt så det her med demensomsorg bare en liten flik av en eller en bitteliten flik av en allerede litt liten flik, hvis dere skjønner. Kommunen har stort ansvar for mange tjenesteområder, og så har de en helse- og sosialsektor der demensomsorg og dagaktivitetstilbud en liten flik. Landbruket har mange oppgaver, og det som og noe av særpreget ved norsk landbruk, mange andre land også, men norsk landbruk, det en sånn multifunksjonell rolle, at i tillegg til primærproduksjon så har man en rekke andre tilleggsaktiviteter som tar utgangspunkt i gårdens ressurser. Inn på tunet en bit av det her, og demensomsorg på gård en liten bit av inn på tunet relaterte aktiviteter i tillegg. Sant? Så det to små fliker her som skal møtes. Og hvis du tenker at det to politikkområder da, der man skal forhandle om prioriteringer og finansiering og forskjellig, så det altså interessenter og talspersoner innenfor hver av de her to litt store politikkområdene som nødt til å både presse interesse og ressurser inn i de her to små flikene som skal overlappe. Da. Så det her handler om koordinering og kommunikasjon mellom aktører. Det handler om hvor skal man sette inn ressursene, maktforhold og så videre, ulike politiske nivå og sånn. Men nå skal jeg gå tilbake til manus før jeg snakker meg helt bort her. Kanskje det grønn? Skal jeg hoppe rett til den der. Jeg har allerede snakket litt om det her med å utvikle nye relasjoner mellom to sektorer. Vi har studert demensomsorg på gård som en innovasjon, eller i et innovasjonsperspektiv, fordi at selv om det tradisjoner for å tilby både tilleggsaktiviteter og at mange gårdsbruk har tilbytt altså sånn tilleggstjenester av sånn sosial karakter, lenge så det noe nytt nå, og det passer inn med mener vi behovene som ble tegnet opp av Unne Tangen tidligere her i dag, med innovasjon for å gjøre enten nye oppgaver eller de samme oppgavene på nye måter. Så det et sånn utfordringsbilde her som gjør at vi likevel vil definere demensomsorg på gård som en innovasjon. Det handler om forbedring eller endring av prosesser. Det handler om å utnytte andre ressurser enn det som vanlig i dag i dagaktivitetstilbud. Det bygger på en annen type involvering og fra flere aktører. Og i de studiene vi har gjort, så har vi identifisert fire slike områder som vi kan beskrive som innovativ. Ikke dermed sagt at på alle de fire områdene her så finner vi en optimal løsning, for alle de fire her speiles av noen barrierer. Det kan vi ha litt i bakhodet når vi diskuterer de tingene her. Det med utvidelse av ressursbasen, det kan kanskje diskutere om det noe nytt, men det i hvert fall kjempeviktig. Gårdsbaserte ressurser av frivillig sektor drar dem tyngre inn i kommunal tjenesteproduksjon er et sånn her innovativt felt da, som vi har studert og identifisert. Nye anskaffelsesformer, nye prosesser for kvalitetssikring der tjenesteprodusenten ikke kommunal, rekruttering av brukere kan også være et sånt område. Det allerede, når jeg sa at det en sånn her barrierespeiling her, så har vi tidligere talere allerede vært inn på det her med at det også et politisk spørsmål som hviler bak her, det hva et flertall i et kommunestyre for eksempel mener om denne type tjenester, fordi at det involverer ikke offentlige aktører.
Sant? Og da for å dra det over mot ekstremen, så kommer kanskje diskusjon om det her er for dyre tilbud. Er vi ideologisk for eller mot tjenestutsetting, for eksempel? Noen snakker om velferdsprofitører. Sant? Så det en sånn slippery slope. Og til slutt så havner vi I en sånn diskusjon som fryktelig vanskelig, og som blir en kjempebarriere for å finne innovative løsninger der flere enn de offentlige aktørene kanskje bør være med. Da. I det der vel deres undersøkelse, Anne, til kommunene. Den ble ikke vist, den kan være litt vanskelig å tolke. Men vi har altså spurt kommunene, bedt dem vurdere hvilke utfordringer for etablering av tilbud med demensomsorg på gård som finnes. Altså lokke frem litt sånn tanker om en sånn innovasjonselement her. Det de røde feltene og de gule feltene, det ganske enige og helt enige feltene. Så jo mer rødt og gult samlet det jo mer enige kan vi si at kommunene I påstanden. Den øverste og den nederste påstanden vil jeg si skiller seg mest ut, og det knyttet til at kommunen tenker nytt rundt hvordan den skal sørge for velferdstjenester, ny kunnskap om utforming av tilbud til brukergrupper. Altså forståelse, innsikt, ble nevnt I sted også av Anne. Så skal jeg gå dit. Snakke litt om status og utfordringer som vi I vår del av prosjektet har diskutert, som kanskje bør litt sånn høyere på agendaen. Det ene går på vi må erkjenne at det her et tilbud som foreløpig har begrenset utbredelse, og vi kan diskutere litt rundt det og spekulere litt rundt det. Og så det noe med silotenking, og så det noe med risikohåndtering som kommer på neste slide. Altså det at jeg ble intervjuet ut her på gangen før I dag, og da ble jeg spurt om hva som har overrasket meg mest I prosjektet her. Og noe av det som overrasket meg mest, det for det første at der det fungerer, så fungerer det så kjempebra, vårt inntrykk. Og det vi regnet opp suksesskriterier, og vi har litt kunnskap etter hvert om hva som fungerer, både fra kommunen og fra brukersiden. Og da det litt rart at utbredelsen så begrenset. Altså, hva barrieren som gjør at man får bredda det her, og at ikke det mer overføring av kunnskap og erfaring mellom både offentlige aktører, men kanskje I landbruksnettverkene også. Men kanskje først og fremst så kjøper seg blant kommunene. Så altså, det har overrasket meg I hvert fall litt rønne. Og det jo en utfordring som ligger der nå, at det vi kaller for selvforsterkende innovasjonsprosesser, de uteblir litt fordi at vi når ikke en sånn kritisk masse som gjør at det kan rulle og gå litt sånn sterkere, da, og få ned kostnadene for fellesgodene, som vi sier her. Det her med silotenking også. Ulike fagetater, ulike politiske departement, Det masse offentlige aktører her som har relativt sånn strenge rammer både for ansvarsområdet og finansieringsområdet og sånn. Og når de her, hva skal jeg si, når den her tendensen til sånn silotenking eksisterer både på to politiske nivå og kanskje også I landbrukssektoren, og hvem som skal defineres som et såkalt aktivt gårdsbruk, så har vi både en organisatorisk, men også en sånn kommunikasjonsmessig utfordring her, som av betydning, tror jeg. Det har litt med norsk forvaltningssystem å gjøre også liksom I bunnen her, så det ikke en veldig enkel løsning på de utfordringene som havner her. Og så det her med risikohåndtering, og det gjelder både kommuner som vil prøve ut tjenesten eller ønske å satse. Det gjelder ikke minst tilbyderne. Så
Vi påstår at så langt så det lite utviklet evner til å fordele og avlaste risiko for innovatørene blant kommunene. Og det også noe med risikoen for tilbyderne som kanskje må diskuteres. Det gjelder tilskuddsordninger, investeringsstøtte. Vi hørte også om litt sånn om nettverk. Så det flere ting her som kan påvirke oppfatningen av risiko for de involverte aktørene og redusere barrieren for at dette kan bli et tilbud som breddes mer. Og så har vi prøvd å tenke litt høyt, og så skisserer jeg tre mulige neste steg. Dette er på ingen måte noe uttømmende liste. Her vises det jo to første hovedpunktene. Ingen uttømmende liste, og det mulig å organisere det og klassifisere det annerledes. Da. Men sant, et mulig utviklingstrekk er at dette forblir en liten nisje, med mindre det gjøres noe aktivt, gjerne strukturelt og top-down, som gjør at dette kan nå en kritisk masse og rulle og gå, som vi sa. Sånn, kanskje kan man mobilisere til en felles front for å kalle det naturbaserte omsorgstjenester, og forbedre og utnytte synergier mellom ulike gårdsbaserte velferdstjenester. Det er en mulighet. Noe annet vi har skissert, det er at vi kanskje går fra et mer sånn generelt innovasjonsimperativ. Det overordnede behovet for innovasjon som Une Tangen KS snakket om, det hjelper kanskje kommunene på generell basis, men det gir kanskje ikke denne spissa satsingen for at vi skal nå kritisk masse, og at demensomsorg på gård skal breddes mer enn det gjøres i dag. Og det her er både kanskje sånn, en sånn akademisk øvelse å diskutere det her forholdet mellom generelt fokus og spisset fokus, og så er det igjen ikke minst et politisk spørsmål om hvordan man skal satse og i hvilken retning man skal satse. Da. Et eksempel for eksempel er denne statlige tilskuddsordningen, som først var spisset mot å øke antall dagaktivitetsplasser for personer med demens, som nå har blitt en del av den generelle tilskuddet til kommunen. Og da blir det en annen diskusjon om fordeling av pengene, og kanskje spissingen forsvinner en del. Tredje mulig utvikling, det er kanskje av mer akademisk ikke karakter, men det er noe med å identifisere svakheter i det vi kaller for innovasjonssystem. Sånn at vi har også sett på demensomsorg på gård som en del av et innovasjonssystem. Og her kommer det inn en rekke, gjennom et sånt perspektiv, så kan du peke på en rekke sånne svakheter eller barrierer som det kanskje må også gjøres noe med for at vi skal komme videre. Da. Risikohåndtering har jeg allerede nevnt. Offentlig politikk er et område det kan fokuseres mer på. Anskaffelsesregime. Hvor lett eller vanskelig er det? I hvilken grad er det egnet til denne dialogen mellom kommunen og tilbyder i disse tilfellene, for eksempel? Vi kan kartlegge erfaringer og løsninger knyttet til infrastruktur, overføring av kunnskap og så videre. Da. Og så var det en erkjennelse til slutt. Dette er ikke noe vi har diskutert i hele prosjektet som heter Demensomsorg på gård. Så her må prosjektleder gjerne arrestere meg. Altså. Men vi tre som har skrevet det kapitlet her, vi synes at vi kjenner ikke potensialet til det tilbudet her godt nok. Det var ikke et hovedmål for vår del av prosjektet å finne ut det heller, men det er litt vanskelig å si hvor stort er egentlig potensialet. Blant annet fordi at det er snakk om pågående og litt komplekse innovasjonsprosesser. Det er kanskje uklare signaler fra myndighetene, og vi vet liksom ikke hvor mange inn på tunet registrerte gårdsbruk som har sagt at de kan tilby
tjenester for personer med demens som faktisk i stand til å levere hvis kommunene kommer med tilbud, for eksempel. Så det er en del element her som gjør at vi synes det vanskelig å si noe om potensialet. Kanskje så enkelt som at det avhenger av at satsingssignalene blir litt tydeligere. Det har vi prøvd å illustrere her. Den referansen her, det den rapporten jeg snakket om, og i den rapporten så skriver vi nettopp om det her med at og så hvis du leste avsnittet der, så kan du tenke, hvilket satsingssignal fra myndighetene er det? Og så kan du gå på en rekke andre områder, så kan du spørre deg om det samme. Da. Så det var en slags erkjennelse, og om ikke et hjertesukk, så i hvert fall en sånn kommentar tar til slutt. Og så siste jeg skal si, det handler også om det her intervjuet som blir gjort ut på gangen her. For til slutt da, så ble jeg spurt om hva kan vi bruke funnene våre til, eller hvordan kan vi bruke resultatene våre? Meg som statsviter kan jeg si at drømmen er jo også å bidra til å påvirke politikkutformingen. Det er jo det liksom store målet, men det er ikke så veldig enkelt. Men vi har sett at også kunnskap og innsikt og forståelse hos kommunene, kanskje hos tilbydere, men i hvert fall hos kommunene, det er en nøkkel til å få mer til å skje. Sant? Så kanskje å samle kunnskap fra prosjektet her og spre det ut, skape mer forståelse, være en av de stemmene som sier noe om ja, status og kunnskap og sånn, læring. Det kan vi kanskje gjøre, og kanskje kan vi være til inspirasjon for noen som hører på, eller leser, eller kikker, sånn at enten kommuner eller par av tilbyder i kommunen liksom kan finne inspirasjon i å tørre å utforske det området her litt mer. Da. Det var det jeg hadde. Ja, veldig fint. Og da denne rapporten som blir gitt ut i NIBIO sin rapportserie, men som Ruralis og NIBIO har samarbeidet godt om. Den vil da bli gjort tilgjengelig i løpet av neste uke. Og den vil da finnes på nettsidene til demensprosjektet. Og også inn på nettsidene til NIBIO. Er det noen spørsmål til denne delen? Har tilbyderne i din studie, Britt, har de snakket noe om dette med ferie, hvordan man løser det? En del har, av dem vi har snakket med, så har jo dem gjort avtaler med kommunen om at de skal ha ferie. Så det, ja. Det ser ut som at i de fleste tilfellene det er regulert i den kontrakten de har med kommunen. Det er kommet inn en kommentar fra en som følger konferansen på nett om at en utfordring for bønder er at hvis de skal gjøre investeringer på gården og før de kan ta imot brukere, så kan de søke om tilskudd fra Innovasjon Norge, og da krever Innovasjon Norge en intensjonsavtale med kommunen. Ja. Av dem vi har snakket med, så har de jo allerede levert andre tjenester til andre brukergrupper, så de har kanskje tatt det litt. Jeg har kanskje brukt et avtale de hadde med fra kommunen fra før på det. Da. Men, ja. Det er jo klart, kan jo klart være en utfordring at man trenger en slik avtale fra kommunen. Ja.
Ja. Hva kommentar til det siste i forhold til med Innovasjon Norge, så tror jeg det litt forskjellig hva de spør om og her de på en måte krever. For det, vi sitter jo fra Matmark med ansvar for godkjenning av lokaler. Og i de fleste tilfeller så krever vi Innovasjon Norge at det er så langt i en godkjenningsprosess at det er overveiende sannsynlig at de er godkjent innen relativt kort tid. Da har vi fått tilbakemelding på at det har vært tilstrekkelig der. Men så det tror jeg kanskje det litt forskjellige systemer i. Brobakk hadde jo mange interessante perspektiver her, og han dro fram dette med silotenkning, sånn som jeg oppfattet det som en utfordring. Og så pekte han på også forholdet til det han definerte som det aktive landbruket. Oppfattet det nesten som om det var en slags begrensning i utviklingen av Inn på tunet. Jeg lurte på om han kunne utdype det noe mer. Altså, for det første, hvordan definerer dere i denne sammenhengen aktivt landbruk, og hvordan på en måte påvirker det utviklingen av Inn på tunet? Takk, Jostein kan ta svar på det. Ja, takk for spørsmålet. Nei, vi har ikke i studiene våre, så har vi gjort et skarpt skille mellom hvordan vi definerer gårdsbruk. Men vi så at når vi begynte å intervjue tilbydere som da hadde Inn på tunet løsninger, så var det ikke alle gårdsbrukene som hadde aktiv drift lenger. Jeg ikke sikker på om alle søker produksjonstilskudd heller, så da er det bare bygningene som står igjen, som ser ut som et gårdsbruk. Og hvis det da, så poenget mitt var at vi må kanskje diskutere hva som skal klassifiseres, eller hvilket tun er det som kan bli godkjent som et demensomsorg på gårdtun. Er det et sånt produksjonskrav? Eller ikke der. Det var mer at jeg tegnet opp en diskusjon som kanskje kan tas da. Vet ikke om det var svar på spørsmålet helt der. Jo, det for så vidt det, og så er jo min oppfatning at det er jo ikke sånn at det kreves at det skal, at et gardsbruk må motta ordinære produksjonstilskudd for å kunne være definert som en mulig Inn på tunegård. Altså, det er jo først og fremst det at det er en landbrukseiendom som sådan som er det viktige. Ja, enig. Jeg har det er egentlig ikke en stor del av prosjektet eller i den rapporten, og det er ikke gjort sånn veldig store sånn diskusjoner i rapporten om det heller. Det var et av en rekke eksempler jeg tenkte på der det kan oppstå mulige sånn silodannelser da. Er det flere spørsmål? Nei. Da blir det pause fram til klokka 14:00.